Dag Otto Lauritsen, tidligere toppsyklist, fallskjermjeger, en gjennomtrent hardhaus. Han har opplevd mye, men ikke alt. Nå skal han forfølge noen av sine største drømmer uten sykkel mellom beina. Og jeg har sagt ja til å bli med på galskapen og dra på tur med Dag Otto. Nå er Dag Otto Lauritsen og jeg i London. Det for å oppfylle en av Dag Ottos drømmer. Akkurat hvilken drøm og hvorfor vi er i London, skal vi få høre nå. Dag Otto Lauritsen, vi er i London. Hvorfor? Nei, jeg har alltid hatt en drøm om å delta i en triathlon. Helt siden jeg sluttet å sykle. Jeg har liksom aldri bare klaffet. Nei, ikke glede. Sånn en liten utfordring. Ja. Så ringte jeg til Triathlonforbundet, rett og slett. Traff en hyggelig sjef. Ja. Og du sa? Jeg sa hva jeg hadde lyst til, og om han hadde noen gode forslag til noen triathlon-konkurranser. Ja. Og da hadde han et forslag. Han hadde et veldig godt forslag ifølge han, da. Ja. For han sa det at det er ikke så veldig lenge til, så er det altså VM, altså verdensmesterskapet i triathlon i London. Ja. Og de hadde noen ledige plasser, så det ville de gjerne tilby oss to. Ja. Og da sa du? Jeg sa ja. Du sa ja. Og så la dere på og sa snakkes. Ja. Og så tenkte jeg jo hva i huleste det har gjort. Jeg synes jo det er pyton å stille i et VM når du er uforberedt. Hvorfor sier du ja da? Nei, jeg vet ikke. Jeg er jo idiot. I London skal vi altså kjempe for det norske flaggets ære når vi deltar i et ekte verdensmesterskap i en av verdens hardeste utholdenhetsidretter, triathlon. Et triathlon består av øvelsene svømming, sykling og løping. Og sammen med gjestene Aslak Sira Myhre og Jonas Kinge Bergland skal vi forberede oss så godt vi kan til VM-starten, med spesielt fokus på det vi er dårligst på, som vekslingen mellom de forskjellige øvelsene og ikke minst svømmingen. Det er sjelden å oppleve at Dag Otto gruer seg til noe, men denne gangen var han tydelig preget av det som ventet, for ifølge ham selv kan han ikke svømme. Triathlon består av tre ting. Det er svømming, sykling og løping. Det er svømming 1500 meter, sykling 40 kilometer og løpe 10 kilometer. Sykle 40 kilometer, det vet vi hva er, for det har vi gjort mange, mange ganger og mer enn det. Det skal vi klare. Det skal vi klare. Løpe en mil. Jeg har ikke løpt ordentlig siden 2007, da jeg kjøpte meg sykkel. Har du ikke? Nei, men jeg vet hva det vil si å løpe en mil. Men vi vet ikke hva 1500 meter svømming er. Nei. Jeg ble andpusten av å svømme en lengde i bassenget, 25 meter. Mm. Fordi at jeg kan ikke puste riktig. Det lengste jeg vet at jeg har svømt er 200 meter. Jeg tror vi bare må hoppe i det. Altså, det er sikkert jævlig, men det er greit å ha gjort det før man skal gjøre det på ordentlig med masse folk rundt seg og sånn. Vi må prøve å svømme 1500 meter. Ja. Jeg er enig. Vi skulle prøve oss på å svømme 1500 meter i en liten treningsbane i det samme vannet som VM-triathlonet skulle foregå. Og jeg var spent på å se hvordan Dag Otto reagerte når han kom i kontakt med vann. Han ble jo rar bare av å se på vann. Jeg har meget høy puls. Jeg skjønner ikke det, for jeg har egentlig alltid lav puls. Kvalm i maven. Men det er jo ingen som forventer noe av deg her nå. Nei, det er jo ikke det. Det er bare meg selv. Så det er så flaut hvis det skal bryte. Hvis du skal bryte? Du sitter og gruer deg for å bryte? Nei, jeg gruer meg ikke for å bryte, for jeg kommer ikke til å bryte. Da synker jeg heller. Ja, du synker heller enn å bryte? Jaha. Jeg skjønner ikke egentlig hvorfor jeg har dratt det med på det her dritet her, altså. Men du ser på de som svømmer her, de svømmer jo ikke dritfort. De tar det med ro. Det er nettopp det, og det er det som jeg tror er kunst. Ja. Men jeg vet ikke om jeg kommer til å crawle en gang, jeg. Eller om jeg kommer til å gå ut i bryst, og så får vi se hvordan det går, og så... Scheisse. Se her, det er masse her. Vi bør jo ikke svømme 1500 nå. Vi må jo se hva det er, da. 1500 meter, det er jo 15 ganger, da. Jeg klarer ikke å telle. Jeg husker jo aldri. 1, 2, 3, 4, 5. Det er ganske mye, altså. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og så må vi tilbake. Ja, det er det. Vi må prøve å svømme litt, da. Thank you.
her. Det er jo et seil. Det er godt nå. Slømte rett over sånn. Ja, jeg gjorde noe så godt jeg kunne. Det er 200 meter. De sier det. Jeg har blitt overkutt her. Endelig etter 20 turer. Men det er godt at du har funnet hans Achilles her. Hvordan er VM-formen? Den er helt rara. Jeg klarer ikke å finne rytmen og puste. Og... Pass på deg også, pass på. Jeg slår midt i trynet. Kan du se det? Hva da? Hele ansiktet er litt rart, så jeg håper å se. Commonwealth, former bronze medalist. Hold kjeft, da. Dukker den ned. Det er ikke lov. Olympic bronze medalist. Hold kjeft! 500 meter igjen. Svimmel. Du svimmel? Det tungt. Kramp i leggene har vi hatt det før. Og svømming. Selv har stått ved en målstrek og ventet på deg, Otto. Hva er det da, Otto? Det her var pyten. Åh, jeg har aldri følt meg så underlegen, dårlig. Jeg svømmer på sikksakt, høyre og venstre her. Jeg fikk jo en midt i trynet. Fytti grisen. Jeg gruer meg altså så når jeg slutter å klage. Hva synes du om 1500 meter i forhold til hva du hadde forventet? Jeg synes det var tre ganger så langt som jeg skulle ønske det var. Du skulle ønske det var 500 meter? 1500 delt på 3. 500 skulle du ønske det var? Ja. Se her, da kommer den ene atleten etter den andre ut. Det kommer de til å si når du også kommer ut. Etter svømmetesten i Hyde Park hadde Dagotto svømmeselvtillit sunket helt til bunns. Han virket både skremt og deprimert, og var ikke seg selv i det hele tatt. Men neste dag hadde Dagotto faktisk bursdag, og den dagen ville jeg bruke på å få han i godt humør igjen. Skål da. Det er ikke mye å skåle. Gratulerer med dagen. Ja, takk for det. 57 år. 57 år og deppa. Mm. Jeg har alltid sagt at alder er bare et tall, men nå føler jeg det tynger. Faen, sikkert her. Den der svømmegreia, den er rett i dass. Jeg skjønner ikke at det går så inn på det. Jeg visste jo innerst inne at dette kan aldri gå. Men hvis du nå skal se for deg hvordan det starter på søndag. Jeg ser en mølje med armer og bein og sluging av vann og blåveiser. Mm. Og egentlig så hadde jeg elsket det hvis du bare visste at jeg kunne svømme. Du kommer jo til å komme deg gjennom svømmingen og så begynne å sykle og løpe. Ja, absolutt skyld håper de da. Ja. Men det er jo ikke noe gøy å stå på en resultatliste i et VM da, som siste mann som fullfører i klasse 50-50-59. Du har jo evnen til å være best når det gjelder da. Smaker ikke noe av det vondt godt engang. Som i herrens navn og ryger. Se her, ja! Nå må vi synge bursdagssang da. Hurra for deg som fyller ditt år av deg, vil vi gratulere. Gutten i røyken. Takk skal du ha. Det var hyggelig gest. Men siden du har bursdag, og siden du er litt nedstemt og ikke helt deg selv, så må vi gjøre noen ting som er hyggelig for deg, som kanskje får deg i godt humør. Du får deg i hvert fall ikke dårlig humør. Hva tenker du på da? Er det sånn flaue ting? Nei! Det er ikke noe flaut i det hele tatt. Jeg gidder ikke være med på noe flaut. Nei, det er jo bursdag, så du skal slippe å være med på noe flaut. Jeg hadde planlagt noe som garantert fikk Dagotto til å le. Han skulle nemlig snart få være med på noe så rart som latteryoga. Og på veien dit gjorde jeg det jeg kunne for at 57-åringen igjen skulle føle seg som 25. This man has his birthday today. How old do you think he is? 45. 45. Thank you very much. He's actually 57. So you look good. Yeah. Thank you. You made his day. Sånt noe vil jeg ikke ha noe av. Dette er bare hyggelig. Nei, dette er ikke gøy engang. Dette er teit. How old is he today? It's embarrassing. Have a guess. 40? 30. 30? 30. 30? But he's 57. Wow. Thank you very much. Happy birthday. Thank you. Thank you very much. Men det var hyggelig. Ja, det var veldig hyggelig, men nå driter vi det. Nå er det over. Nå skrur vi av de kameraene. How old do you think he is today? Maybe 45.
Actually, he's 57. Really? Yeah. He's good-looking being a 57-year-old man. What do you think? I'm very embarrassed, and I'm very sorry you have to be answering these questions, you know, because I don't even like it. Yes, you like it. She says 45, you have to be grateful. I'm not grateful. Can you have a guess on what he used to do when he... I think he used to do sports and spent a lot of time outside. Mm. How can you see that? He has a good physique, but yeah? I can see it in his face. Yeah, you made his day. Thank you very much. Happy birthday. Yeah, bye-bye. Hva kødde du? Det er det absolutt verste. Og du har lovt meg at ikke vi skulle ha noen sånne pinlige øyeblikk. Jeg trodde ikke dette skulle være så pinlig. Du trodde ikke dette skulle være pinlig? Bare vent til du ble 60, du, eller så skal jeg, ta det, skal jeg gå rundt. Da skal du gå rundt. Med gårstol. For da er jo du 80. Selv om det hele var litt flaut, virket det som Dagotto innerst inne ble smigret. Og nå skulle vi prøve latteryoga. Latteryoga brukes til å senke stressnivået, øke energien og tenke mer positivt. Et perfekt hjelpemiddel for Dagotto og hans angst for det nært forestående triathlonet. Det var dog en litt snodig gjeng med folk vi møtte til latteryoga-teamet, og hovedregelen deres var tydeligvis å le av alt hele tiden. This is Dagotto. He's going to do the triathlon on Sunday, and he's quite depressed. Var det noe, Lea? I'm not really depressed, I'm down, because... I'm just down because I can't swim, and I'm not looking forward to it. This is also his birthday. His birthday? Yeah. Oh, great. Any more questions? No questions. Great, thank you. I'm going to be doing next, we're going to use gibberish. Gibberish is meaningless conversation. It's great to stop thinking. In your case, you can speak in Norwegian. We wouldn't know, so that's all right. So. Jeg håper ikke hvorfor jeg er her i det hele tatt. Det er Kristian som har dratt meg inn her, men det virker veldig teit. Jeg gjør på de her gale folkene. Det høres ut som et gale hus. Jeg skjønner ikke hva vi gjør her. Det er fint. Det tok ikke lang tid før Dagotto selv ble en del av galehuset. Og etter oppvarmingen var øvelsene direkte rettet mot Dagotto og hans frykt for svømming og triathlon. Ah. Careful. He had heart surgery 2 years ago. Og til slutt skulle Dagotto få et ønske oppfylt. You need to remind me your name again. Dag Otto. Dag Otto. Ikke noe lærer det. Happy birthday, and then you're gonna make a wish and blow the candle. Akkurat i dag er mitt ønske at jeg kan klare den der svømmingen på triathlonen uden å drukne, og gjennomføre det i god stil. Mm-hmm. Sånn. Det var jo en fin bursdagfeiring. Det er det snåleste jeg har hatt med på noen gang. Hæ? Det var jo det. Men jeg synes du slo deg virkelig løs der, altså. Jo, jo, det måtte jo slås løs. Det var jo det som var hensikten. Men føler du deg litt mer glad og avslappet? Ja, jeg gjør det, faktisk. Det er ikke noe tøys engang. Yes. Men det er det galeste jeg har sett. Absolutt det galeste jeg har vært med. Du var den verste av dem også. Nei, det var jeg vel ikke. På denne turen har vi fått med oss Aslak Sira Myhre og Jonas Kinge Bergland. Aslak var leder for Rød Valgallianse fra 1997 til 2003, og har siden 2006 vært daglig leder for Litteraturhuset i Oslo. Jonas Kinge Bergland er en av Norges mest populære komikere, men har også rukket å utdanne seg til lege.
Og nå skulle de altså være med å styrke Norges lag i triathlon-VM. Tror du du kommer til å slå Christian? Jeg har hørt rykter. Altså, det vet du ikke. Men det er jo, altså, han kan jo sykle som bare det, men jeg håper at han ikke kan svømme. Jeg har hørt rykter om at Dagotto er elendig til å svømme. Og så vet jeg ikke om det er den dårlige delen av min personlighet som håper at han er dårlig til å løpe på. Men Jeg håper de er dårlige til alt. Jeg vil jo slå dem. Altså, det... Ja, jeg vil jo slå dem, jeg òg. Men jeg har jo egentlig lyst til å slå dem på bakgrunn av at jeg er flink, og ikke at de er dårlige. Men det er en god nummer to. Det er en god nummer to på bakgrunn av at de er dårlige. Eller at de punkterer eller noe sånt. Altså, hvis jeg ikke er bedre enn dem, så tar jeg gjerne til takke med en liten punktering. Ja, okay, ja. Og Dagotto, som fra før av ikke hadde spesielt høy selvtillit, ble nok ikke høyere i triatlonhatten når han forsto at begge gjestene hadde erfaring med konkurranseidrett, også i vannet. Han har jo drevet med aktiv langrenn i mange år. Har du det, ja? Og du, da? Har du... Nei, jeg har vært med på dette den fjerde triatlon. Har du altså deltatt? Ja. Ja, det visste du ikke? Nei, ja. Hvordan er det med svømme? Du har, ikke... har du svømt noe i det siste? Jeg lærte vel først å svømme. Jeg gikk på idrettshøyskolen etter videregående. Og da lærte vi liksom å svømme litt. Da. Så jeg er usikker på om jeg skal svømme butterfly eller crawler. Jeg vet liksom ikke. Butterfly? Butterfly! Men Dagotto, du pleier jo som regel å ha med deg både... Du har jo som regel med deg meg, og så har du alltid med deg to gjester som er dårligere enn deg til alt. Så du kan skinne. Nei, det er ikke derfor. Men, Nå er det i hvert fall helt motsatt. Det skjønner jeg jo godt. Selv om Aslak og Jonas hadde mer svømmeerfaring enn Dagotto og meg, var det første på planen nå et intensivt triathlon-spesifikt svømmekurs med to av det norske landslagets trenere, Arild Tveiten og Espen Laavik. Veldig godt at dere gidder å stille opp, og det er egentlig for min del, men kanskje litt for de gjør det, for jeg skal gjøre noe ikke kan til søndag, og det er triathlon, og jeg er håpløs på svømming. Ja, nei, hvis vi skal gjøre et forsøk, vi må jo få lov til å si at det kommer to dager før og oppdager at du sliter litt med svømminga. Det er jo litt i seneste laget, da. Jeg vet jo det, men altså, derfor så er det jo gøy å gjøre ting du ikke kan. Ja, det kan jeg love deg. Hvor mye bedre kan man bli på to dager? Du kan bli en del bedre. Du kan bli mye tryggere i vannet. Sånn at det vi skal jobbe med i dag, det er jo litt på det å bli trygg og jobbe i et felt sammen med andre. Husk at dere hopper i vann med 200-300 gærninger, og alle vil jo egentlig til samme punkt samtidig. Så vi skal jobbe med triathlon spesifikke øvelser. Og det var øvelser som skulle gjøre oss vant til kaoset som kan oppstå under en massestart i vannet. Som for eksempel å svømme mens det spruter vilt rundt deg. Det er viktig ikke få panikk, beholde roen. Kanskje stoppe opp litt, puste litt ekstra og begynne på nytt igjen. Svømme i blinde. Fullstendig utenfor komfortsonen, vet du. Og så bare går pulsen som en sånn havreaktig tillegg. Og svømme mens andre svømmer over og under deg. Hva skal en gjøre for ikke bli totalt utkjørt? Ja, jeg kjenner det godt. Altså, 25 meter sånn er jo lik 500 meter i normal svømming. Du burde vært mye bedre trent. Det er bra tips. Ja. Har du vært i bedre form, så... Og til slutt skulle vi ha en konkurranse for å måle oss mot hverandre i 25 meter sprint. Klar, ferdig, stopp! Wow! Det var ikke så gærent. Christian var først på 18 sekunder, Jonas 20. 24 og 25 sekunder. Holder dere den farten i 1500 meter, så blir det faktisk veldig bra. Hvor mange som starter samtidig til et sånt felt som vi starter i dag? Det er ca. 200. Hæ? Oh, herregud. Hvor mange av de er på vårt nivå i svømming? Altså, det har gått to meg. Nei, sånn 20-30. Okay. Nei. Nei, kan du tro at det er Finn og Lonsen er like dårlig som det? Ja. Tror du? Hva for en periode? Hjelp meg! Stram deg! Hjelp meg! Hvorfor fikk jeg kramper nå, da? Redningsvest tror jeg vi skal sette på deg. Ja, men... Det er veldig riktig ut foreløpig! Veldig bra! Ja, det ser veldig riktig ut! Det ser helt feil ut! Å, himmel og hav. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det her. Det er som
som er det flauste. Det er utrolig mange nordmenn her. Dag Ottos drøm om å delta i et triathlon har denne gang tatt oss til London for å forsvare de norske fargene under selveste triathlon-VM, der det skal svømmes, sykles og løpes så fort som mulig. Men Dag Ottos manglende svømmeegenskaper hadde gjort han meget nervøs, og alt vi har gjort så langt for å forbedre utgangspunktet har gjort vondt verre. Og nå skulle vi trene på noe annet som var spesielt for triathlon, nemlig vekslingen mellom de forskjellige øvelsene. Og først viste landslagstrener Arild oss hvordan det skulle gjøres kjappest mulig. Først fra svømming til sykling, og deretter fra sykling til løping. Dette har han gjort før. Han har fått på seg hjelmen allerede. Oi. Og sava heller. Satt han fort. Balleknus! Det er det jeg gjør ikke. Aldri i verden. Det er sånn du skal gjøre det. Se, nå skal han løpe. Der kommer igjen. Villmannen fra Springer opp. Han er jo sørlending, da. Se, han har ferdig knyttet sko, vet du, sånn. Oi! Ja. Fytti grisen. Jeg rakk jo ikke ta tida engang, for jeg skulle jo kikke på det samtidig. Jeg tenkte det går jo av for 40-50 sekunder. Hvor mange ganger har du duttet når du har gjort det hoppet opp på sykkel? Ikke så mange ganger. Men jeg kan jo si at for de fleste det er kanskje lettere å ta det ene beinet på skoen først. Da. Men da har dere i hvert fall sett hvordan det kan gjøres. Ja. Det er det vi har, men nå må vi jo teste det her. Dette må dere teste. Og før vi skal teste det, så er vi jo på landslaget. Og da må vi jo ha landslagstrøyer. Det har jeg. Medium har jeg fått. Og Bergland. Jeg har aldri brukt noe i medium siden Bergland. Jeg ba om at du skulle få en liten ekstra trangen. Det er stretch. Det er stretch. Nå var det vår tur til å prøve oss på vekslingen. Først fra våtdrakt til sykkelutstyr, og så fra sykkelutstyr til løping. Skal jeg først og drite meg ut, sånn at dere kan ha noe å le av? Men bare ikke gå all in med en gang, da. Du vil jo alltid være så flink, men det kan jo ende med knall og fall. Flink? Ja. Kom igjen, du kjemper! Kom igjen, da! Ja, se det. Ja. Det ser veldig riktig ut forløpig. Ja, veldig bra. Ja, det ser veldig riktig. Det ser helt feil ut! Helt feil! Her var det ikke riktig! Ikke riktig! Hva i helvete! Det er ikke sånn du skal gjøre det. Det var akkurat det jeg ventet på! Kom igjen, bra da! Bra! Stakkars! Ikke en gang til, da! Løp! Oi, ikke galt. Okay. Jeg er så glad for at han gjorde det først. Jeg er så veldig glad for at det ikke var meg. Å, kom igjen. Det er glatt på matta. Veldig bra. Kom igjen, ja. Den har du dreist på. Bra, løp. Pass på! Hvor har du vondt nå? Overalt. Og der blør jeg, se her. Oi. Ja, så klarte du det? Vet ikke, jeg gikk jo på tid. Beina dine var jo i været. Og så har jeg vondt i ribbeina, hør du ikke? Og etter at Bambi Lauritsen hadde prøvd seg, var det min tur. Kjempebra. Jeg synes det ser bra ut. Du ramlet ingenting, du. Ja. Du skal jo ha på deg skoene! Skoene skal på! Du må hjelpe med hånda di! Hele runden uten sykkelsko, det er første. 4 mil uten sykkelsko. Jeg tror ikke jeg kan ta det systemet der. Du skal jogge nå! Ja, men hold kjeft og falle, mann! Falle? Sånn? Ta på deg svømmebrillen, da. Ja. Og så... Fantastisk. Da viser vi. Da viser vi. Har du gjort før? Hvis jeg skal ta av dette før jeg tar på hjelm. Herregud. Det er Star Wars. Darth Vader-hjelm. Det er bra. Det er bra. Jeg har ikke duttet deg, Otto, så du trenger ikke mobba. Jeg blør ingen plass. Nei, det gjør du ikke. Er det mulig? Det er som man sier, triathlon er gøy. Jeg skjønte ikke hva lo av. Ja, veldig bra.
Det er første gang jeg har hatt på en sånn hjelm, så jeg tenkte lenge at det var sånn det skulle være. Ja. Etter at Dagotto, Aslak og jeg hadde gjort grove feil i våre vekslinger, burde det være lett match for Jonas å være den første til å klare vekslingene prikkfritt. Oi, dette er bra. Han har jo gått på idrettshøyskolen, da. Ja. Det er bra. Veldig bra! Det var altså ingen som fikk dette helt til. Men forhåpentligvis hadde treningen i alle fall gjort oss litt mer forberedt for konkurransen. Og nå var det på ekte britisk vis klart for en tepause. Dette så flott ut. Er dette liksom favoritt-te-restauranten din i England? Nei, det er det ikke. Ja, nå føler jeg at vi de her dagene har terpet på det som vi kan terpe på. Lært litt grann svømmeteknikk og veksling, skifte av tøy, mølje. Jeg føler ikke jeg er noe bedre egentlig, kanskje heller tvert imot. Jeg har vært døgnet opp for og dårlig det. Men det er faktisk allikevel viktig. Vi stiller med norsk drakt. Vi er på det norske landslaget. Vi skal ikke gjøre sånn som de her damene. Jeg vet ikke om jeg husker de greiene. Selv om det går i dass, så skal vi passere mål sånn at de norske supporterne er stolte av oss. Og dette er sånn som vi skal løpe, da? Nei, det er sånn vi ikke skal gjøre. Og vi skal ikke løpe sammen rumpa ut? Stakkars, se på det her, da. Hva skjer her, doktor? Nei, altså, det er jo muskulaturen som har blitt helt ødelagt, da. Sånn at det er ikke noe kraft igjen i de store muskelgruppene som normalt har blitt brukt til å løpe. Ja. Nå kommer hun andre, se. Sånn kommer du, Dagotto. Se, nå kryper hun, nummer to. Det skulle hun jo bare gjort for lenge siden. Ja, du tenker ikke klart heller. Dagotto, det du sier er at hvis vi er så syte at vi begynner å springe med rumpa ut, så skal vi legge oss ned og krabbe, eller? Ja, ja. Nei, altså, egentlig så er det bare her for å se hvordan vi ikke skal gjøre. Vi skal passere målstrengen med stil, og det skal vi altså ut og ha en liten test på. Ok. Og for å lære oss å passere målstreken med stil, var den siste øvelsen vi skulle ha å løpe 20 ganger rundt en flaske før vi skulle komme oss raskest over mållinjen med best mulig retning og holdning. Gå! Gå! Jeg blir sist igjen, jeg. Ja, jeg blir sist hver gang med Dagotto. Ja, ja. Ok. Følte du at du var en verdig målgang? Jeg gjorde i hvert fall sånn. Ja. Jeg kom litt på skråen, eller så var det ordentlig. Ja, du er jo så sharp. Ok. Bra innsats. Nå er det bare å levere sykler, og så er vi ferdig. Okay. Så er det full gas. Den siste forberedelsen for triathlon-VM var unnagjort. Nå skulle vi møte resten av landslaget til en siste brief og pressekonferanse på mediasenteret i Hyde Park. Da er vi i pressesenteret her i London, Hyde Park, hvor det norske landslaget har en liten samling, og hvor Dagotto skal avholde en liten pressekonferanse snart. Vi er så heldige at vi har en tidligere OL-medaljør med oss i dag. Så fint om du, Dagotto, kan komme opp og si noen ord til denne... Vi blir med han oppi. Ja, vi blir med han oppi. Ja, vi blir med. Dette var ikke planlagt, altså, bare sånn at det er sagt. Nei, altså, for det første så lurer vel sikkert jeg på hvorfor i hulet som jeg er her. Vi har vel kanskje ikke så mye å gjøre på en triathlon-konkurranse, men jeg har lyst til å takke for at vi har fått møtt den velviljen vi har gjort. Vi føler oss utrolig velkomne, selv om vi er noen inntrengere her. Men samtidig så er jo dette ditt comeback i internasjonal idrett. Nei, det er det ikke. Kristian, nå er det du som kan avslutte. Nei, men jeg har ikke så mye mer å si, jeg. Og du da? Du er jo en taletrengt mann.
Så jeg går mitt eget løp og valgte å fokusere på arbeidsoppgaver. Nei, men lykke til alle sammen. Vi skal i hvert fall prøve å ikke skjemme ut sporten og prøve å komme i mål. Ja. Ja. Så var det ingen vei tilbake. Nå var det bare å komme seg i seng og forhåpentligvis få sove før vi skulle hoppe i det iskalde vannet i Hyde Park neste morgen. VM-løypa hadde altså utgangspunkt i Hyde Park midt i London. Første etappe var 1500 meter svømming i The Serpentine før man løp til vekslingsområdet og kom seg ut på sykkeletappen. Det var en 20 kilometer lang runde i Londons gater som skulle sykles to ganger, fra Hyde Park via Buckingham Palace og Big Ben, langs Themsen bort til Tower Bridge og tilbake til Hyde Park, før man så fikk på seg joggeskoene i vekslingsområdet og løp tre runder av 3,5 kilometer i Hyde Park. Syklingen og løpingen virket grei, men å svømme i felt var fortsatt en ukjent faktor for de fleste av oss, og den som gruet seg aller mest var Dagotto. For selv med de siste dagenes forberedelser hadde pilen ikke akkurat pekt oppover. Jeg øynet en god sjanse til å slå Dagotto, så lenge jeg fikk et godt forsprang i svømmingen. Jeg skal overleve. Det er mitt mål. Altså, har jeg lyst til å slå Ødegaard? Fader, men han er så mye bedre til å svømme. Men ikke si det til han. Altså, hvis det blir regnvær, jeg håper på regnvær, for da skal jeg knuse han på sykkel. Men selvfølgelig hadde arrangørene en gladmelding til Dagotto før start. Jeg har en ny tøy, Dagotto. Kortere svømming. Hva? Halv par. Hva er det? 750 meter. Kødder du? Jeg hørte det her nede at lufttemperaturen er så lav, sa de, at det blir bare 750 meter til meg. Det er jo egentlig en stor strek i regninga. Jeg sliter litt med dette. For problemet er at det forspranget jeg skulle ha på deg, blir jo nå halvert. Det tenker du ikke på, nei. Tror du at det var bedre enn meg til å svømme? Jeg hadde tenkt å ta kanskje 20 minutter på deg. Nå er jo alt det borte. Åh, se, du ble deppa, du! Jeg skal ikke si hvor glad jeg ble, men jeg skal si det etterpå. Ja, kan du simulere med kroppsbevegelse? Nei, men lykke til, da! Lykke til, da, Gotto. Lykke til, ja. Lykke til. Jeg unner deg alt godt. Ja. Svømmeetappen hadde altså blitt halvert, og vi andre så vårt eget forsprang på Dagotto fordufte. En supermann med superflaks er vanskelig å slå. Vi startet i aldersbestemte grupper med litt mellomrom, og Jonas og jeg var først ut. Athletes, please get into the water and hang on to the pontoon. Deilig! On your mark. Okay. Ha det bra. Og litt etter oss var det Dagotto og klasse 55 til 59 år som hoppet i vann. Åh, himmel og hav, jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det her. Gentlemen, please get into the water. Hang on to the pontoon. Make sure you splash your face. At the very least. On your mark. Dagotto la seg strategisk litt bak i feltet for å unngå det meste av møljesvømmingen. Han kom til synelatende fint i gang og krålte de første 30 meterne. Men så ble det bråstopp. Etter noen ganske få svømmetak hadde Dagotto tydelig fått problemer og virket stiv som en stokk. Og Aslak, som fortsatt ikke hadde startet, visste ikke at det var Dagotto han så slite i vannet. Her var det noen som svømmer like dårlig som meg, men hun har nå en kajak med siden av seg, som følger med. Så hvis noen padler kajak med siden av meg hele veien, så er det skikkelig dårlig trekk, da er de redd for at de skal drukne. Med lav fart ble Dagotto snart tatt igjen av neste pulje, og ble oversvømt av ville damer på 60 pluss. Og mens han måtte bruke ekstra krefter på å holde seg flytende, var vi ferdig med svømmingen og på vei til første veksling. Dagotto hadde antydning til panikk og hadde nå nådd makspuls, og den ville ikke ned, selv om han tok det helt med ro. Og der, nei, der stopper han. Der gir han opp. Der var det slutt. Der gikk han opp i kajaken. Men det som er litt sympatisk er... Oi, det var flaut alle ser på. Nei, han summer videre.
Dagottos puls dundret ukontrollert i kroppen hans. Han kavet og slukte vann, og selv om han svømte så sakte han kunne uten å synke, var svømmeturen blitt verre enn han hadde fryktet. Et minutt igjen til ydmykelsen startet. Alle jeg tar igjen er bare jenter. Det er jævlig irriterende, Stefan. Det var jævlig tungt å gå fra svøm til sykkel. One minute. Det gikk saktere og saktere for Dagotto, og han brukte 10 minutter på de siste 150 meterne. Og først etter 45 lange minutter hadde han kommet seg gjennom den halverte svømmetappen han hadde gruet seg til i flere dager. Det er totalt sjekt. Jeg må ikke busse. Jeg er litt usikker på hvor lang tid Dagotto brukte på svømmingen, men... Jeg har ikke blod. Jeg helt knekt. Jeg tror ikke det bra i det hele tatt. Se her. Man ligger ikke opp. Så jeg må bare prøve å fullføre. Men jeg helt fukt. Dagotto hadde tidligere slitt med hjerteflimmer. For 2 år siden hadde han blitt operert for nettopp dette, og hadde ikke hatt problemer siden. Før akkurat nå, i VM-løypa i London. Hvilken pulsen er? Jeg er litt redd. Jeg spytter blod. Og så surkler det inn i her. Vår fotograf Lars kjente godt til Dagottos tidligere hjerteproblemer. Han likte situasjonen dårlig, og fra bak kamera forsøkte han å få Dagotto til å stoppe. Ja, men det er medics overalt. Du må bare stoppe det og få ned en pulsen, ok? Det er ikke her du skal stryke med. Men Dagotto ville ikke gi seg med det første, og var mest opptatt av at han ikke kjørte fort nok. Gamle damer kjører forbi meg! Jeg vet ikke. Hei! Altså, stopp! Nå? Vi stopper oss en bedding. Vi skal kjøre rundt Buckingham Palace en gang. Okay. Lars syns nå situasjonen var blitt veldig ubehagelig, og for å få Dagotto til å innse alvoret, måtte han spille ut det siste kortet han hadde på hånd. Jeg tror Ellen har lyst til å se deg igjen. Jeg beklager, men jeg må bryde. Jeg har vondt i hele kroppen og spytter blod. Og det er tydeligvis ikke min dag. Dette er faderullene. Jeg hater å bryde, det kan jeg bare si. Hvis det er noen som ser på, så er det ikke noe eksempel i dag, altså. Svømmeturen tok knekken på meg, fullstendig. Jeg krålet 25 meter, så var det stopp. Faen, altså. Jeg hadde makspuls hele tiden, uansett om jeg la meg på ryggen eller bryst. De siste 100 meterne var fader rullet meg som en kilometer. Jeg var helt fullstendig gåen. Dette er flaut. Eller flaut er det jo ikke. Det er ikke flaut å bry det. Er det det? Jeg har akkurat hørt at det har gått og har brutt. Så jeg lurer på om han blir tatt med til sykehus eller noe. Det var jo ikke meningen, da. For de siste 10 årene har jeg hatt noen problemer med hjertet. Bad rhythm. Bad rhythm. Yeah, okay. And I've been in operating, burning. They've burnt some pathways. Yeah. Okay, that's fine. Det her skal tones ned. Dette er jo flaut. Etter å ha fått vite at Dagotto hadde brutt, var det vanskelig å holde farten og fokuset oppe. Hørte du mer om Dagotto, eller? Det var jo Dagotto jeg og vi ville slå. Tanken om å bryte selv var til stede en god stund. Det går ikke fort det her, vet du. Før jeg skjønte at det bare ville gjøre vondt verre for Dagotto. Så det var bare å komme seg gjennom etappene på minst mulig smertefull måte. Ah, nå skal vi nærmere få jogga seg en tur. Jeg løp 7 kilometer for 3-4 uker siden, og det var første gang på, siden 2007, altså på 6 år. Det er bra, Jonas! Come on! Come on, go for it! Det har vært jævlig tungt. Er det ikke? Beina er så forbannet stive!
Det går saktere og saktere. Fint! Jeg må! Norway, Norway! Det som er det flauste, det er utrolig mange nordmenn her. Bare spurten igjen! Ja, takk! Norge! Norge! Jeg er redd for å sprekke, men nå tror jeg spurten skal begynne snart. Nå kommer Aslan! Kjent stil her! Med kramper og stive bein kom vi oss alle til mål og hadde gjennomført et verdensmesterskap. Jonas og Aslak gjorde det bra i sine aldersklasser, mens jeg med tidvis litt halvhjertet innsats kunne kalle meg selv verdens dårligste triatlet i klassen 35-39 år. Litt skuffende, men det var nok en i målområdet som var mye mer skuffet over egen innsats. Så fikk jeg jo høre at Dagotto hadde måttet kaste inn håndkleet. Ja, og medisinske litt heavy årsaker. Jeg føler i hvert fall... Ja, jeg synes det er godkjent. Det er helt klart godkjent å bryte deg på det, altså. Men hva sier du, doktor? Nei, altså, sånne tilfeller får man inn på akuttmottaket. Og da blir man ofte lagt på overvåkning, liksom. Så du skal ha for at du gjorde et forsøk, ass. Jeg synes det er fløy. Første gang jeg stiller i en triathlon som bryter. Det er ikke noe. Også i tillegg så skal det her vises. Kan du ikke heller tenke på at du... Du har jo aldri grua deg til så mye noen gang, og du har jo aldri vært så usikker på en ting. Kan du ikke tenke at du... Ja, at du hadde rett, da. Med en litt uventet avslutning på Dagottos VM-deltagelse, takket vi gjestene for solid innsats. Og for at avslutningen på turen skulle bli litt mer positiv for Dagottos del, fikk jeg via Triathlonforbundet ordnet noe som kunne gi han en følelse av opptur igjen. Så om han ikke fikk forsvart de norske fargene direkte, skulle han i hvert fall få bære dem på seremonien samme kveld. Jeg skal ikke bære noen flagg. Jo, tenk så bra! Du er Norges triathlon-ansikt utad. Det er mye bedre at du gjør det. Neida. Dette er noe forbasket tull. Jeg lurer på flagget her der. Du, det er bare flaut at jeg skal gjøre det. Neida, jeg skal ikke gjøre det. Ja, men du er jo gal. Kjempebra. Nei, det er ikke det. Dette er jo pinlig. Vær så god. Jeg er jo litt stolt over å få lov til å bære flagget, men føler liksom ikke at det passer i triathlon. Men blir spurt, så kunne jeg ikke si nei, da. Ja, nå er det snart Dagotto sin tur. Yeah! Olympic bronze medalist! I neste program skal vi sammen med Lasse Kjus og Kjetil André Aamodt på hjortejakt for å forsøke å oppfylle Dagottos store drøm om å skyte, vomme, flå og spise sitt eget jaktbytte. Med de forberedelsene det innebærer. Jeg får ikke lyst til å skyte deg nå. Jeg får noe!